Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Europeisk integrasjon er jo for så vidt veldig sånn sentralt tema i etterkrigstida. Det tar utgangspunkt i da kompetansemålet gjør rede for tanker og ideologier som har ligget til grunn for politiske omveltninger fra opplysningstiden til i dag. Og det er akkurat i vår tid da denne europeiske integrasjonen skjer. Og vi skal også se da på betydningen dette her har fått for ulike menneskers muligheter til demokratisk deltakelse. Nå skal vi se på den europeiske utvidelsen i dybden og bredden. Det kartet dere ser her er jo på en måte en simulering av antall medlemsland og når disse skjedde. Skal vi se litt på først bakgrunnen, så vil den gå litt av seg selv. Hvis vi går da til 1949, så er det da på en måte Marshall-hjelpen som legger føringer for kan si, handel mellom land som mottar denne Marshall-hjelpen. Og det her åpner for da en sterkere økonomisk integrasjon. De som på en måte deltar i dette samarbeidet blir i dag kalt OECD-landene. Så det er på en måte første forsøket da på integrering, eller vi skal se litt på årsakene til det som skal bli EU da. Det første som skjer, og det her ser dere, nå er det merket med, altså i disse sentrale landene da. Det første som skjer er denne kull- og stålunionen fra 1953, som i realiteten er mellom Vest-Tyskland og Frankrike, men som også kan si Benelux-landene og Italia slutter seg til. Når vi kommer til 1958, så er det da et ønske om å kan si, utvide dette samarbeidet, og man får på en måte det vi kaller Roma-traktaten i 1958. Og målet her er jo å på en måte få ned toll mellom medlemslandene i sånn i hovedsak og fortsette kan si en integrasjon økonomisk. Hvis vi går tilbake til kartet her da, så står det for eksempel, skal vi ta vente litt, den starter på nytt igjen. Men her ser dere da, som sagt, denne utvidelsen da frem til vår tid. Men det starter for så vidt da med kan si, de første medlemslandene. Og det er de dere ser her. I 1973 så kommer Storbritannia, Irland og Danmark med i dette samarbeidet. På 80-tallet så er det også Hellas og Spania og Portugal, som blir en del av det som i dag vi kaller EU. Og det er klart, etter murens fall, så kommer også du kan si, de østeuropeiske landene med. Men utgangspunktet her er da å få til kan si, det som kalles, eller som er forløperen til EU, da, det er EF. Og tanken var å legge til rette for da tollfrihet og etablere et indre marked mellom medlemslandene. Og hva handlet det om? Jo, det er jo da disse fire frihetene, som er fri bevegelse av varer som skal flyte fritt uten toll, tjenester, kapital, altså penger, og arbeidskraft, og i realiteten altså at personer innenfor området kan reise uten store hindringer. Det er på en måte utgangspunktet. Når vi kommer til 1990-årene, så etableres det vi kaller Den europeiske union. Og det er en, kan si en tettere union, og det ligger litt med det med utdypelse i dybden. Bredden er for så vidt antall medlemsland, men altså i dybden. Det handler om å på en måte legge et rette for et
skal si et EU, som i større grad også uttaler seg felles i utenrikspolitikken. Og Norges forhold til EU, det kommer vi spesielt tilbake til etterpå, men gjennom EØS-avtalen i 1992, så har vi på en måte tilgang til dette markedet. Så vi er på sett og vis delvis medlemmer. En annen viktig ting er at euroen har blitt innført fra 2002, og i de landene innenfor EU-systemet som velger å ta det i bruk. Så du har en felles valuta som da skal på en måte gjøre det enklere imellom medlemslandene. Det andre er også det som heter Schengen-avtalen. Det betyr at mellom landene så er det nå ingen grensekontroll. Så man trenger ikke nødvendigvis pass. Nå er jo Storbritannia gått ut igjen, ikke sant? Sånn at nå er passtvangen på en måte da, gjenopprettet i Storbritannia. Men det handler også om Schengen-avtalen, handler også om de ytre grensene, altså at det er felles ytre grense, hvor andre mennesker da trenger si, strengere kontroll for å komme inn i disse EU-landene som har da denne Schengen-avtalen. Det er også samarbeid om kriminalitet, si, illegal innvandring og terrorisme i det som heter Europol, altså det er et europeisk samarbeid. Og si, som følge av Brexit da, i 2016, og si, i dag så handler det litt om da, det, de som er igjen, som er da, Irland, og hvordan grensene mellom Irland og Nord-Irland skal være. Da. Dere ser også liksom, da, de østlige områdene som på en måte har blitt medlemmer fra 1990-årene, altså for så vidt frem til vår tid. Nå skal vi se på Norge da, utenfor landet, og hvordan Norge har måttet forholde seg til denne europeiske integrasjonen. I 1960 så ble vi medlem av EFTA, og det er da landene som ikke er medlem av det som heter EEC, eller etter hvert EF, men som da hadde felles handelsavtaler med disse landene. På 60-tallet så var det på Stortinget og altså, kan si, veldig sånn fremtredende ønske og flertall på Stortinget for å knytte Norge tettere til. Da. Dette ender da i en folkeavstemning i 1972. Og kan si, store deler av de store partiene den gangen da, de var for det som heter EF. Og Trygve Bratteli, som da var statsminister i 1971, han gikk inn i på en måte, denne folkeavstemningen med å si og oppfordre alle Arbeiderparti-velgere til å si ja. Men det ble også dannet en folkebevegelse mot norsk medlemskap i EF. En tverrpolitisk bevegelse som for så vidt gå på tvers av politiske skillelinjer, og for så vidt også har flere politiske saker da, som de mener at er viktige for å få fram, for å vise dette. Denne plakaten dere ser her nå, den sier jo noe om dette. Da. Altså, hvem er det som vil tape på det, og at Norge blir medlem av EF da, i 1972? Bilder dere ser i bakgrunnen er jo da hentet fra NRK-studier og si, kommentarer i forbindelse med da, når denne folkeavstemningen ble gjort kjent. Og utover kvelden så fulgte man liksom da pendleren fra side til side, men det viste seg da at resultatet ga et flertall for nei-sida på 53,5%. Mens ja-sida da endte på 46,5. Dette er splittet Norge på sett og vis i to. Og det heter seg at det var kan si, politisk ampert.
Det var jo på sett og vis et folkeopprør mot eliten og mot autoriteten som foregikk samtidig. Husk på at dette er liksom i altså, etterdønningen av 60-tallet og kan si, ulike bevegelser som ønsker å frigjøre seg og fra liksom det autoritære samfunnet som de opplever det da. Så familier ble på sett og vis nesten splittet noen ganger, og det var ja, rivalisering, og det, også det politiske landskapet blir på sett og vis endret etter denne kampen. Man har på en måte diskutert da, hvorfor sa det norske folk nei? Og kan si, fra ja-sida så snakket man om kanskje isolasjon, men fra nei-sida da, så hadde man da mer et internasjonalt perspektiv, i hvert fall i denne plakaten som dere ser her. Vi blir ikke alene. Det er et periferi mot sentrum folkeavstemning. Hvor på den ene siden så var det på sett og vis et oppgjør med det vi kaller makteliten i hovedstaden. Altså de vante politikerne på statsnivå, pressen, næringslivstoppene, de var veldig for ja. Så det var et opprør, men også et opprør på en måte, fra distriktene mot sentrum. I industrien så var det på sett og vis en klassekamp som foregikk, og en motvilje mot da, kan si, næringslivstoppene. Og for distriktene så handlet det mye om at jordbruket og fiske var trua i sin tradisjonelle form, og at man ville tape konkurransen da, med land som hadde helt andre betingelser for jordbruksvirksomhet da. Men det var også et sånt generelt ungdomsopprør. Det vi ser er at det var ungdommen som var i flertall på nei-sida. Og et annet argument er jo kanskje det der, altså Norges kamp for selvstendighet og litt sånn nasjonalistiske tendenser, at vi ikke vil gi fra oss makten nå, siden vi har da opplevd okkupasjon og for så vidt vært en del av unionen med Sverige tidligere. Og argumentet som også for så vidt brukes i dag, altså det er langt til Brussel, at beslutninger tas lengre vekk fra kan si, befolkningen, altså fra oss. Nå skal vi se en video som tar for seg da både EF-kampen i 1972 og folkeavstemningen i 1994 om at Norge skulle bli medlem av EU. Gjennom hele 60-tallet er det flertall på Stortinget for å søke om medlemskap i EF. Både næringslivet, fagbevegelsen og de største politiske partiene kjempet for at Norge skulle si ja til EF. Vi vil vokse på dem. Blir vi med i fellesskapet? Kommer vi med i et samarbeid som kan få stor betydning? Det gir ikke bare fordeler. Ikke noe samarbeid gjør det. I 1972 skulle nordmenn få si sin mening gjennom en folkeavstemning. Venstresiden i norsk politikk, sammen med bøndene og fiskerne, mobiliserte alle sine krefter mot EF. Og kampen mellom nei- og ja-siden ble både følelsesladd og bitter. EF-debatten på 70-tallet preges av harde fronter. Altså det var mye krangling, mye bråk. På stand sto man og skreik til hverandre. Det fikk også konsekvenser for privatlivets fred, kan man si. Altså folk kranglet i familien. Folk skilte seg fordi de tok ulik standpunkt i EU-saken. Begge sider gjør hva de kan for å vinne valget, men til slutt er det nei-siden som går av med seieren. 53,5% av folket sier nei til EF. Men bare 20 år etter sender Norge sin fjerde søknad om medlemskap i det som nå heter Den europeiske union. Og igjen reiser hele folket seg til kamp for
og imot. Altså EU-debatten har berører et eller annet som får folk som ellers ikke engasjerer seg i politikk, som ikke engasjerer seg i partipolitikk, eller gjør så mye ut av ordinære valg. Det får folk opp av sofaen og ut i gatene. Og det tror jeg skyldes at man opplever EU-spørsmål som noe som angår meg som person og nasjonen. Jeg har jo intervjuet mange EU-motstandere, og en del av dem har sagt at jeg kjente var bare, altså standpunktet var bare noe jeg kjente i magen. Samtidig så ikke det noe de har lyst til å si, fordi at det skal jo være det basert på kunnskap, det basert på fakta og rasjonelle argumenter. Men jeg tror EU-saken allikevel, det berører oss på en ganske grunnleggende måte, og det tror jeg har historiske forklaringer. Man kan kalle det folkesjela om man vil. Også fordi at vi altså Norge et lite land, det et lite land i Europas periferi. Norge en ung nasjonalstat. Det ikke så lenge siden 1905. Dette bildet her, Brudeferden i Hardanger, det jo et regnet som et nasjonalromantisk hovedverk. På 90-tallet så forsøker Europabevegelsen å bruke denne bondebaserte nasjonalromantikken for å karakterisere nei-siden. Nisselue-norsk var et begrep, at nei-siden satt i steinrøysa. Nei-sida vinner igjen. Aldri har engasjementet vært så stort ved et valg. Nesten 90% brukte stemmeretten sin. Vi har sett et levende engasjement vokse fram fordi folk ville styre selv. Det tydeligvis en lang vei fra Norge til Brussel. Og i dag det mange som spør seg om Norge noen gang vil ønske å sitte rundt samme bord som resten av Europa. Her hjemme har engasjementet både på nei-sida og ja-sida holdt seg levende gjennom alle disse årene. Med den nye generasjonen kanskje ikke frontene like fientlige som de var tidligere. Det argumentet jeg kan ha forståelse for fra nei-siden jo at det mange direktiver hvor Norge kan være uenig mye. Det ikke noe tvil om. Men du og jeg sikkert uenige om de direktivene også. Men så påpeker dere at de ville ikke vært gjeldende for Norge dersom vi ikke var med i EØS-avtalen. Det helt riktig. Men jeg mener at det eneste løsningen på det å gå inn i EU og være med å bestemme over innholdet i de direktivene, i stedet for å stå på utsiden og måtte ta til takke med det andre bestemmer for oss. Ja, jeg synes jo at ja-siden har sitt argument med det å få være med å bestemme. Altså, jeg kan jo skjønne. Jeg skulle også ønske at Norge kunne være med og liksom ha stemmerett i EU-parlamentet og ha stemmerett i kommisjonen og ministerrådet og så videre. Så jeg ser jo det poenget. Problemet fra vår side jo at vi da møster all bestemmelsesrett i Norge, da. Og at den stemmeretten vi får er såpass liten. Jeg mener den viktigste grunnen til at Norge bør bli medlem av EU at vi må være med å bestemme i Europa. Vi må være med å bestemme fordi EU tar viktige avgjørelser som også har stor betydning for Norge. Og så mener jeg det usolidarisk at ikke Norge med å ta vår del av ansvaret for utviklingen av Europa. Den viktigste grunnen til at Norge bør stå utenfor EU er hensyn til folkestyret i Norge. For det sånn at hvis Norge blir med EU, så blir ting som i dag blir bestemt i kommunestyret, i fylkestyret eller på Stortinget, vil bli bestemt i Brussel i Belgia. Og Norge vil ha 1% av stemmeretten i motsetning til 100 som vi har i dag. Når vi kommer til EU-kampen i 1994, så det noe annet vi også stemmer på sett vis da. Altså det som var EF, det har blitt til nå EU. Og det var en politisk union med langt større ambisjoner om samarbeid. Den kalde krigen slutt, og
tidligere kan si, alliansefrie stater som Østerrike, Sverige og Finland hadde også søkt om medlemskap. Og spesielt Sverige og Finland og da Norge som både lå litt i kortene da, om vi skulle ta del i da, denne nye EU da, som var under dannelse. Men det er klart, vi har to sentrale avtaler i denne EØS-avtalen, så dette blir på sett og vis forhandlet fram i forkant, og man kan kanskje si at det er så langt nordmenn kan strekke seg, altså at man har gode avtaler med EU og på en måte får tilgang til EUs marked med unntak av da det vi ønsker å verne, som er da jordbruk og fiskeprodukter. Men den Schengen-avtalen, den er vi også en del av fortsatt, så uavhengig om vi er medlem eller ikke. Når vi går da til 1994, så er det en langt mer forsonlig EU-kamp. Som du ser på kartet bak her, så er det da så blir det flertall i Finland, i Sverige og i Østerrike. Så de blir tilsluttet av EU. Men det er, som dere ser på det bildet her, det er jo kanskje en illustrasjon da. Arbeiderpartiet var veldig sånn sentrale i å kanskje, markedsføre da, at Norge måtte bli medlem av EU. Det her er da Neisias ønske om at, eller ønsker, altså en karikatur da, av hvordan de føler at norsk jordbruk blir på en måte tappet til EU. Så, og til tross for kan si, modernisering av store deler av det norske samfunnet, og med en mindre andel som arbeidet i primærnæringen, var motstanden mot EU like sterk som før. Og husk på det at vi også begynner å tjene penger på olje. Sånn at det er mange ting som på en måte er forskjell fra 1972. Men resultatet ble tilsvarende. 52,2% sa nei, mens 47,8% sa ja. Så vi er vel kanskje dette annerledeslandet som har ressurser nok til å kunne stå utenfor, men er på en måte gjennom EØS-avtalen tilknyttet, og Schengen-avtalen tilknyttet EU så langt det lar seg gjøre, tenker jeg. Da avslutter vi med noen problemstillinger. Nå kan det være viktig på en måte å få belyst da, de argumentene som har vært fremtredende for Norges nei både i 1972 og 1994. Og nå i vår egen tid, med kan si, hendelser og ting som har skjedd siden 1994, så vil jeg at du skal ta stilling til om vi trenger en ny folkeavstemning i Norge. Og du sier ja eller nei, og forsøker etter beste evne å begrunne det svaret.